det var det her emnet, den her tematikken, som var på en måte hele bakgrunnen for at jeg valgte den her masteren. Så vi har ventet, eller vi, ja, jeg kan jo snakke for meg selv, men jeg har ventet veldig på det her emnet. Jeg jobber jo i barnevernet, og det som jeg tenker er, vi alltid kan bli flinkere på de minste barna. Og klare å plukke opp hvilken barn som kan utvikle psykiske vansker senere. Så det å bli flinkere på det er noe gjennom alle årene jeg har jobbet i barnevernstjenesten, noe jeg har ønsket å bli bedre på. Så derfor har jeg ønsket om å faktisk reise fra Bergen og valgte å studere på NTNU, fordi at det var her vi hadde den studieretningen. For jeg tenker jo, altså jeg tenker jo litt likt som det. Altså, kompetansen. Det å få den her kompetansen på den måten. For det, altså, det er jo kjente ting som vi jobber mye med i det daglige. Men likevel, det å på en måte både få det repetert, belyst, sett fra litt sånn ulike vinklinger. Det er en kjempestor motivator for min del, i hvert fall. Og det synes, jeg synes det er vanskelig å plukke ut én ting som har vært litt sånn spesielt. Men det jeg synes har vært en veldig stor fordel med den gruppa vi har vært, det er at vi er så flerfaglige. Det er en kombinasjon, altså det er både innen barnevern, det er helsesykepleiere, det er barnehageansatte. Jeg synes det har vært utrolig spennende i drøftingene i gruppa, da. Det at vi har fått så ulike synspunkter og perspektiver på ting. Så man jobber mange år innenfor et felt, og så blir man veldig sånn, får litt faste måter å gjøre ting på. Man gjør ting fordi at det er en vane. Og gjennom studiet, selv om, som Sandra sier, at temaet er kjent, så får man på en måte et nytt syn på det, og tenker litt mer over hvorfor gjør vi sånn som vi gjør ting. Kan man på en måte gjøre ting bedre, eller man tenker litt på nytt da, i forhold til praksisen sin. Så det er veldig, veldig nyttig. Altså, de foreleserne vi har hatt, jeg synes jo at det er litt viktig å si noe om det, for det er mye kompetanse da. Det er mye kompetanse hos de ulike foreleserne i emnet, og det er også veldig flerfaglig. Og veldig praksisnært, har jeg opplevd. Det synes jeg er en kjempestor fordel. Det er spennende å høre på forelesningene, fordi at man merker at de som foreleser faktisk har erfaring, og ikke bare har lest seg opp på en bok. Sånn at det er kjente problemstillinger, og man kan kjenne ting igjen fra sin egen arbeidshverdag. Ja, det er veldig komplekst, og vi går veldig på overflaten på ting. Så før man på en måte for skikkelig godt læringsutbytte, så er jo det greit å kunne bruke det i praksis. Men jeg får veldig mange ideer og tanker også, så jeg ønsker å ta tilbake igjen til arbeidsplassen. Ja, helt klart. Det er klart at det er et veldig, veldig spennende tema, og jeg tenker at det er veldig aktuelt. Og forskning viser jo at det er viktig med tidlig innsats. Så det å ha en bred kompetanse, og det at vi er flere faggrupper, gjør at det blir veldig spennende diskusjoner og tenker kanskje på ting fra en annen vinkel enn hva man er vant til når man sitter i sitt eget arbeidsmiljø. Ja, jeg tenker jeg er helt enig. Jeg anbefaler også det her emnet. Og det er et fagområde som det trengs veldig mye mer kunnskap om. De her sårbare sped- og småbarn, barn i risiko, trenger vi mye mer kunnskap om på veldig mange områder. Da. Jeg tenker at søk på dette emnet. Gå inn i denne tematikken, for det er virkelig verdt det. Å delta, det er å på en måte være aktiv og interessert inn i sammen med andre, gir veldig mye læring sammen med det man får gjennom forelesningen.